Jeg heter Pernille Moen, og jeg jobber som porteføljeforvalter i Folketrygdfondet. Folketrygdfondets oppgave det er å ta vare på sparepengene som den norske staten har i Statens pensjonsfond Norge. Pengene vi forvalter her, det er da fellesskapet sine sparepenger som vi sparer til fremtidige generasjoner i landet. Min jobb det er da sammen med mine kolleger å investere disse pengene på en best mulig måte. En viktig del av jobben vår er å investere pengene i næringsliv i Norge og i Norden. For oss er det derfor viktig å ha mennesker som syns det er spennende å jobbe med tall, å jobbe med samfunnsspørsmål, og også jobbe med medier, kommunikasjon og juss, for å nevne noe. Jeg jobber i avdelingen vår som investerer i aksjer. Det vil da si at vi eier en del av et selskap. Og når det selskapet vi har investert i gjør det bra, ja, da tjener også vi penger på vår investering. Som porteføljeforvalter så bruker jeg en rekke digitale verktøy i hverdagen. Blant annet her så har jeg en nyttig kilde for å få masse informasjon om selskapene og markedene. Det vi kan se her borte er oppdaterte aksjekurser på mange av selskapene som jeg følger med på. Vi kan se de siste nyhetene som er knyttet til selskapets navn, og også hvordan aksjeprisen her har utviklet seg over tid. Jeg bruker mye tid hver dag på å holde meg oppdatert på hva som skjer i verden, med selskapene vi har investert i markedene der de opererer, og i kapitalmarkedene, sånn som på børsen. Sammen i teamet så jobber vi da hele tiden med å ha en best mulig portefølje, som er det vi kaller samlingen av alle investeringene vi gjør, som vi da tror vi kan tjene mest mulig på over tid. Det som er utfordrende med min jobb er at vi jobber i en veldig dynamisk verden der ting kan endre seg raskt. Man kan ha jobbet kjempemye med å analysere en investering. Plutselig skjer det noe i verden som er uforutsett, og konklusjonen man har tatt blir feil. Da kan man tape penger selv om man har gjort den beste jobben man kunne gjøre. Min utdanning det er en femårig siviløkonomutdannelse fra Norges Handelshøyskole med fokus på økonomi, finans og energi. I min jobb er det viktig å være god med tall. Det er kanskje ikke de mest kompliserte ligningene vi løser til dagen, men det å ha en god tallforståelse er avgjørende for å gjøre en god jobb. Matematikk har derfor vært et sentralt fag for meg, og også et viktig utgangspunkt for økonomifagene senere. Som porteføljeforvalter er min jobb likevel mer enn tall. Vi skal jo forstå selskapene vi investerer i, markedene de opererer i, og strategiene de selskapene følger. Det er kanskje vanskeligere å henge disse evnene på et spesielt fag, men jeg vil si at alt som lærer deg å tenke da logisk og resonnerende, det kan man ha god nytte av i min jobb. Det er spennende å jobbe hos oss som forvalter. Da møter du selskapene ofte og får en tett kontakt med en spennende del av samfunnslivet i Norge. Jeg er utrolig glad for å ha en jobb hvor jeg får lære noe nytt hver dag, og hvor jeg stadig kan fortsette å utvikle meg.